Her kan vi altså sitte i denne gangen og så høre at det kommer sånne slags bankelyder som beveger seg rundt i gangen også. Det det flere som kan bekrefte. Men her mente hun Elin Salvesen, her får hun alltid frysning og kjønner. Hører du som jeg Velkommen til Paranormal Event. Vi i Sørlandet, Farsund kommune. Bak meg ser du husene som var bygget opp på 1802 av Jokum Brinch Lund. Og vi har hørt rykte om at det spøker. Så vi her i natt til å etterforske bygget. Vi starter dagen med en omvisning av husene med vaktmester Roy Bjørnestad. Til å bli kjent med layouten av husene og fastslå hvor det mest aktivitet om kvelden, der vi kan konsentrere vår etterforskning mest. Så da vi helt på ground zero. Som sagt så har dere 2 skinnstoler her hvis dere trenger å slappe av. Her da mitt kontor, og så det jo da ut. Dette jo et fyrrom da, som bygd som et fyrrom helt fra starten av inngang rett til gata. Ellers det jo gamle bomberom og dessverre er alt for full av drit, som bare klø i fingrene etter for å rydde. Og her var det jo de gamle vaktmesteren holdt til å ha det verksted. Så her det jo bare egentlig lagerrom og gamle møbler fra kommunestyresalen og en del Og her vi tilbake igjen til det rommet som jeg viste dere i starten. Så her gamle møbler fra en gave eller det jeg faktisk ikke helt sikker på. En del av den samlingen, de har flyttet noen av de mest verdifulle og mest viktige bøkene. Det har de satt opp i festsalen eller ut forbi ballsalen der ute. Så det jo en del sånn, gamle malerier og sånn som for meg som kommer inn og jeg har aldri vært her, som jeg prøver å finne ut hva det for noe og hvorfor. Det noen som gir vekk gamle samlinger og sånn. Her for eksempel har jo sånn hemmelig, se hva nøyaktig alt blitt gjort. Antagelig sånn en gammel smykkeskrin eller reiseskrin av et eller annet slag. Det en del personlige eiendeler som jeg prøver å finne ut hvem som eier. En gammel oberstløytnant som har vært på. Men det nok sirlig nøye gått igjennom etter verdier og alt sånt. Gamle foto ifra. Og en del navn og gammel håndskrift som ikke lett å skjønne. Men ettersom jeg har forstått, så tror jeg det har blitt gitt i gave eller av dødsbo. Her en del gamle brev til oberstløytnant R. Eriksen Harstad. Så det må jo være noen levninger som, siden det står her, så tror jeg da ikke det noe som av verdi. Han har funksjonsverdi. Det en gammel gave fra Kina en gang. De har fikk noe, har aldri vært i bruk. Det her Så her var det da kjøkken som betjente hele huset. Nå det bare blitt lager. Nå det nedgang til fyren og kjelleren der. Ellers det jo tilbake til matheisen og det som var grovkjøkkenet her. Dette nå igjen noe av det gamle som har stått her. Som et grovkjøkken og tilberedning. Og sånn som i dag, så lager de lager jo ikke mat her, for det ikke mulighet for det. Okay. Men de kan varme mat, og de kan gjøre alt klart og tilberede, det kan vi vise etterpå. Men ofte så kommer forsyningene inn her, og da jo det byttet ut med nymoderne kjøleskap og sånn, men da hevte de inn i matheisen her, og så kjørte de det. Her jo
På festet i nyere tid så har jo folk satt seg inn der også og kjørt personheis. Og så har de sittet fast, vet du. Ja, det er jo livet som innsats, vet du, på sånn gammelt drit. Ja. Da ble maten kjørt inn, og der så ble den kjørt opp, og så var det noen kommunikasjon av et eller annet slag, men det er jo fjernet i dag da. Så da er vi oppe i andre etasje. Det er jo formannskapet eller rådmannssalen. Ordføreren her sitter det i den gamle kommunekassa og satt her inne. Så er det inngang til kommunestyresalen. Det er jo ganske likt til salen oppe, det er bare han er litt annerledes. Kongen, han sa det når han var på besøk her, sa han det at det finnes, jeg har vært i 2 sånne saler på den jeg kikket opp her. Så sa han, jeg har den ene salen, og dere har den andre. Det er litt tøft. Nei, jeg ser på det, jeg synes de er dritfine det her, det var en utsmykking, altså. Det er veldig fint her inne. Det er historisk hus over seg. Det er det, men vi må henge, skal vi bli ferdig. Det er denne, men her mente hun Elin Salvesen, her får jeg opp alltid frysningen og kjenner. Jeg fikk et nå. Ja, og det er et eller annet som har skjedd der i forhold til noe. Da har vi to loft vi har på det gamle bygget her. Og dette er jo forresten, som du ser, det ser etter som det er trebygning, men det er betong. Ja. Men det er trebygning. Den. Så etter brannen så ble det lagt liksom trebygning, ikke sant? For at ikke de skulle gjentas. Så hoveddelen er i betong, mens øverdelen er i tre. Vi kan gå på det loftet, og så går vi tilbake igjen der, og så går vi opp der. Noe historie her? Nei, i grunnen ingenting. Okay. Så vi har bare... Det har vært en kjempeopprydding her tidligere, så har det vært prøvd å bevare noe av dette gamle... Vi fant jo en del gamle ting av både gamle flasker og greier. Så du ser at det er ikke så mange som har vært her på loftet, for det er... Og det er sånne ting, vet du, fant i en del sånne gamle aviser, ikke sant? Knallt over her. Ja, den er litt sånn ettervareringsvann eller noe. Det er ikke det. Så ser en at det har vært... Ja, vi har funnet gamle konjakflasker. Det er gøy at du er litt rundt og ser at det er litt sånn gamle ting igjen, liksom. Nei, så det ble gjort en god opprydding og så prøvde å lage sånn brannskille tette igjen, ikke sant? Så ikke du skulle prøve å forhindre en ny storbrann da. Det er bare noen gamle sånn skrivemaskin og kartotek. Du hadde funnet en del interessante ting under? Ja, de fant veldig mye rart, tror jeg. Det har blitt gjengitt i mye forsterkninger og gamle golf, så det er blitt gjort veldig mye gøy. Ja, pass høyre. Den kan jo bare stå opp da. I taksalen da. Det er dessverre ikke så mye informasjon. Nei, men jeg føler litt rart. Akkurat når du gikk gjennom døra. Ja. Sånn, og så har du her. Nå kan du si, nå er vi på toppen av trappesjakta som går opp gjennom alle etasjene, ikke sant, fra utgangen på Møllerhaug. Ja. Og så kommer vi opp her til. Og da er det taksalen, og så er det jo mye lag i gamle... Denne kan du si, i denne avdelingen så er det sånn et kott som går rundt hele bygget. Okay. For ventilasjon og tilgang til... Men vi bør helst ikke ta på... Nei, det er greit, men altså, får du for mye av det her støvet, ja, ser det nå. Så er det ren glassvatt, og det er ikke bra.
Ja. Hvis du ser med det lyset der, så kan du se at det er liksom en kanal rundt hele. Du kan krype gjennom rundt hele veien. Her er det, kan du se. Så det ble kledd inn som brannforskriftene skulle være, at det skulle være brannsikkert, liksom. Så det er dessverre ikke i bruk. Men det ser jo nesten bra ut. Det ser jo nesten bra ut. Det ser nesten ny ut. Ja. Alt dette her er jo ikke sånn at jeg tror det er koblet vekk eller ut. Så er det nå. Her er det jo ventilasjonsrom. Så ja, så da er vi tilbake igjen til enden av bygget. Og da kan du se rundt at du kan faktisk gå på siden her. Okay. Det er jo med en hensyn for at du kunne prøve å komme til alle veier på taket, for det var jo kjempelekkasje her sånn før. Vinduene sto jo slang og slo, vet du. Men nå er det tett. Men det er jo fantastisk greit. Forskjellige andre ventilasjon som ble hvor tid dette ble bygd. Vi har et gamle sånn arrangør. Jeg tror det er faktisk noe startnummer også der. Ifra. Så de hatt det som lager, og så holdt de på til i festsalen igjen. Det var ofte der de holdt jobba og holdt på, ja. Det er det. Jeg tror jeg fikk en omvisning med Røy Bjørnstad. Ladet vi våre kameraene mens vi ventet på Tore Haus. Han vil fortelle litt om historien bak husene og stedene med mest aktivitet. Ja, velkommen til Farsund rådhus, til Husene. Et gammelt hus med masse tradisjoner. Bygd i begynnelsen av 1800-tallet, ca. 1801, som et gedigent prestisjeprosjekt for den rikeste mannen i byen. Det har en spennende historie, men altså over 215 års tid så har det vært mange som har bodd her, og skiftende tider. Rett etter at husene var bygd, tidlig på 1800-tallet, så gikk det dårlig med Farsund by. Handelen forsvant, kapertida kom, og dermed så gikk det dårlig. Og de som bodde her ble relativt fattige og måtte leie ut mye av dette huset. Da kom det inn mange leietagere med små rom og store rom, så det var et helt annet liv da enn i storhetstida og den tanken som lå bak det også. Neste gang, og da var det Jens Lund, i 1915, rik skipsreder fra Bergen av den samme familien som gjenoppbygde dette. Og det var så påkostet at det ble lagt merke til i København og Oslo, og det var det fineste huset mellom i hvert fall Kristiansand og Stavanger. Han kjøpte inventar og utstyr og bygde ut ballsal og en fantastisk fin spisesal. Men igjen så gikk det dårlig med han. Skipsfarten endret karakter på 20-tallet. Krakket kom, og dermed så ble fattigdommen en del av livet rundt husene igjen. For å sikre dette huset til familien Lund, så kom Makodi Lund, en del av slekta, tilbake her. Han hadde ikke mye penger, men han klarte å få familien med på et spleiselag som gjorde at familien Lund kunne igjen være eiere, og han kunne bo her. Det gjorde han fra midten av 20-tallet til krigen kom. Igjen så ble han kastet ut av husene, og tyskerne inntok husene. Den delen av historien fikk en brå slutt 7. november 1940, da det begynte å brenne akkurat i denne delen av husene. Og hele husene ble totalskadd. Det er det eneste som minte om krig i Farsund, enda det var sånn sett en brann og ikke en krig som gjorde at det sto en ruin midt i byen. Makodi Lund kom aldri tilbake her til. Kona hans fikk av tyskerne et par rom, men måtte selvfølgelig flytte ut etter brannen. Og det sto igjen som et trist sår i Farsund. På 60-tallet så flyttet kommunen inn.
Kommunen kjøpte det etter krigen med tanke på og drømmen om et rådhus og måtte gjenoppbygge dette da. Mye diskusjon om hvordan det skulle gjenoppbygges, et moderne hus, men politisk ble det vedtatt å gjenoppbygge det, men denne gangen i mur, sånn at ikke det skulle brenne. Så når en skulle gjenoppbygge dette, så sent da som på slutten av 50, begynnelsen av 60-tallet, så gjorde en datidens valg av materiale, men samtidig så tok en vare på historien i dette. Så i dag kan Farsund si at vi har en ballsal, en festsal, et kommunestyrelokale med ærverdighet, og et rådhus som er innredet da med kontorer, og vi finner ingenting av det inventaret eller den romløsningen som var i gamle husene. Allikevel så kan vi ane at det er mye av historien som ligger her. Normalt når du kom inn, så var dette bygd til Jokum Brinks Lund sine sønner, Gabriel og Ebbe, og de hadde hver sin side av huset. Så du gikk inn i en midtgang, og de gikk hver til sitt. Allerede da kan vi tenke oss at det var konflikter og spill imellom disse. Så kan vi også tenke oss til det at de triste historiene som er med at fattigdommen inntok husene med en gang det var modernisert og pusset opp, kan ha gjort sitt i forhold til dette. Men hvis vi konsentrerer oss om sistemann, så må kanskje ha vært den mest originale beboeren på husene, Fredrik Makodi Lund. Så er han jo sånn sett norgeskjent, ikke bare som selvlært historiker, selvlært arkitekt, men som en verbal mann som talte et språk og som dominerte i hvert fall i datidens media, men også med en omgangskrets som var forforundt. Han var markert, og han talte de fleste midt imot. Venner hadde han mange av, og helt sikkert også uvenner. Han ble tatt opp i diskusjonen omkring bybrannen, men ettertida viste jo at Farsund eventuelt, hvis det var han, har tilgitt han og tatt han til seg mens han bodde på husene her. Det fortelles at han ville gjerne opprettholde verdigheten og det flotte når han bodde på husene, men han hadde ikke mye penger. Så tjenestejenta som han var avhengig av å ha her, han mente det at det var sånn en ære å få lov å jobbe for han, at selv om han ikke hadde råd til å betale henne, så måtte hun være her. Og måten han gjorde det på var å ta eiendelene og klærne sine og låse inn, sånn at hun fremdeles gikk her som en tjenestejente. Det er også sagt i ettertid at mulig at kona, Kirsten Makodi Lund, er en som hadde en hevntanke og som ble dårlig behandlet etter at hun ble flyttet ut her. Det er også mulig å tenke seg at hun går igjen på husene. Så kan vi tenke oss det, med den historien, med disse lokalene, med den verdigheten, ja, kanskje er det lyder. Kanskje er det noen som får opplevelser i disse rammene. Og det er ikke godt å si hva man skal tro på. Nå er vi på kjøkkenet i forhold til festsalen. Altså noe av det som består fra 1920-tallet. Og det er ikke skjedd for mye her på dette kjøkkenet. Når vi jobber her sent på kvelden, og det hender ofte at kommuneadministrasjonen har både sene møter og har mye som skal forberedes, så hører vi en del lyder herfra. Det er ikke bare vanlige lyder fra metall, men det er lyder som får oss til å undre, er det noen her? Er det noe som skjer? Det er mulig å etterspørre det. I denne delen av husene under bakkenivå, så må vi tenke oss at dette var en gang en kjeller innredet på den måten. Det har vært folk som er kjent med overnaturlige ting, som er klarsynte og som kan kjenne energi. De har i denne delen reagert på at her er det sterke opplevelser for dem. Vi vet ikke, men vi er altså under bakkenivå på husene, i det som tidligere må ha vært husene, kjelleren også. Der er det, ja. Nå er vi i det som er kjelleren, men mye er jo modernisert også. Vi finner noen gamle trappeganger, men dette er altså gjennomgått på 50-60-tallet. Ja, og her har du et maleri altså. Her ser du også ting som kan være fra gamle husene, som absolutt kunne vært restaurert også. Men nå er vi altså så langt under bakkenivå som vi kan komme.
Kommunen har valgt å ikke gjøre husene til et museum. Det betyr at av og til dukker det opp ting som har tilhørt gamle husene. Vi er ikke på jakt etter sånne ting. Husene har en funksjon i dag og må fungere funksjonelt også. Men av og til får vi en gave, og her er det noen ting som er fra det opprinnelige husene. Og vi har jo et servis som kommer fra gamle husene, flyttet inn i 1801. Jeg hørte noe. Det er ikke om det er folk på andre siden, eller om det var noen på toppen. Her hørte jeg et lite dunklyd veldig lavt. Trodde det var kanskje folk på utsiden. Men senere da vi analyserte videoen, fikk vi fanget opp noe rart på mikrofonen. Du vil høre et brummende lyd 2 ganger. Og på den andre mikrofonen hører vi et slags dunklyd og et EVP, Electronic Voice Phenomenon, som sier «ikke ta». Du hører stemmen rett før Tore Haus puster. Stemmen sier ikke ta. Noen sekunder før den stemmen kommer, så pekte jeg på et lite kiste. Kanskje ånden ville ikke at vi skulle ta på den igjen. Der har du en kiste som noen hadde gitt. Der er det også kiste, ja. Ja. Masse bilder i. Jeg hørte noe. Det er ikke om det er folk på andre siden, eller om det var noen på toppen. Det er lyder i huset. Det er det nok i alle gamle hus. Ja. Og jeg har i hvert fall valgt å forholde meg til at de lydene er gode lyder. Og skulle det være et spøkelse her, så er jeg helt sikker på at hun er bare trivelig og hyggelig. Så gamle hus kan godt ha historien med seg. Her kan du se et orb. Dette er ikke noe støv. Mens vi filmet så vi en del støv som flyter rundt, men blir ikke fanget opp av kameraene. Her er et klipp med et støv på kamera. Som du ser er det helt annerledes. Det ser ikke ut som en ball som flyter rundt. Her kan vi altså sitte i denne gangen og så høre at det kommer sånne slags bankelyder som beveger seg rundt i gangen også. Det er det flere som kan bekrefte. Flere som har hørt sånne lyder. Hva lydene kommer av, det vet vi ikke. Men i dag så er jo dette totalrenovert og innredet som et rådhus med de kontorene som er. Nå er vi altså så langt oppe vi kan komme i husene. Jeg tror vi må ta en tur opp hvis det er filmen. Ja. Skal vi se, jeg kan gå inn her. Lenger opp enn dette kommer vi ikke på husene. Nå er vi helt opp under mønen her også. Det er mørkt, og det er krinkelkroker som vi ikke kommer inn i her også. Av min spindelsvev. Men det er jo kjempespennende å oppdage hele huset på denne måten også. Så hvis dere skal ha en lang natt her for å finne ut av det, så ønsker jeg deg god natt og håper å få deres del at dere finner noe. Tusen takk. Etter en hyggelig prat med Tore Haus startet vi vår runde med å ettersøke etter ånder. Rett og slett om det virkelig spøker på husene. I ballrommet var det ingenting som skjedde selv om vi prøvde med EVP-session. Men senere når vi analyserte videoen, så vi at vi fikk fanget opp et orb på videoen. Her flyr orben fra taket ned til vinduet. Det hender at når man fanger opp et orb, kan man også tatt opp en EVP på kameramikkene. Men her fikk vi ikke noe EVP. Ja, som jeg sa, jeg har et program her som heter en EVP-rekorder, og vi kan ta opp stemmen deres på. Man har en mikrofon her der du kan snakke inn til, og vi kan lytte på det etterpå. En live EVP-session der oppe nå. Hvor mange av dere er det her?
Hva er navnet ditt? Har det vært mye fest her inne? Ta og lytte til dette nå. Hvor mange av dere er det her? Hva er navnet ditt? Bil som kjører raskt forbi igjen. Har det vært mye fest her inne? Etter den ene orben så var det ingen annen aktivitet utover de 40 minuttene vi etterforsket her. Vi derfor sett ned videre til kommunestyresalen. Her skal vi prøve å bruke ITC, og da vil vi kunne høre dem i sanntid. ITC, en forkortelse på Instrumental Tran Communication, er bruk av elektronisk utstyr med hensikt å lage lyd- eller videokontakt med åndeverden. Med bruk av moderne utstyr kan vi få opptak av ånder og spøkelser fanget i lyd og bilder. Jeg har en applikasjon her som kan få stemme ut av ingenting. Så er det sånn en spiritbox. Så hvis du er her nå med oss, så kan du snakke gjennom denne her høyttaleren. Prøv å bruke det her og så snakke gjennom. Or if you're English, try to use this device. Talk through it. Manipulate the voices in this program to speak. Hva heter du? Ok, jeg skal gå vekk ifra det her. Kan dere komme her? Snakke gjennom høyttaleren. Hva heter du? Hvilke årstall er det? Prøv å snakke gjennom den. Bruk den telefonen til å snakke gjennom. Trenger ikke være redd. Klarer du å snakke gjennom den?
Og det er isekaldt. Og Iskaldt? frysninger her. Hvor du er? Akkurat her. Prøv du å stå der. Jeg får gåsehud nå. Jeg hørte det. Prøv en gang til. Kom igjen, du klarte det nesten. Jeg har hørt flere ganger noen norske ord. Jeg har hørt flere ganger noen norske ord når vi begynte. Hva du hørte? Noen norske ord. Ja, jeg har hørt det, men det er så raskt. Ja, det er så raskt. Det kan hende at vi har fått fanget opp noen, som vi må bare se senere. Ja. Sure if we stay. Jeg kan gå helt i andre enden. Meg? Nei, jeg kan gå helt i andre Ja. enden. Sett opp kamera. Etter vi var ferdig på kommunestyresalen, gikk vi videre til neste sted, hvor vi skal etterforske kontorhallen. Benjamin hadde skrudd lyden av spiritboksen, men den fortsatt tar opp lyd. Og vi fikk fanget et stemme. Jeg hørte det, men det var veldig svak. Etter tapplyden får vi et orb som flyr forbi veldig raskt. Her ser vi den igjen i slow motion. Hvis jeg teller til 3, kan du banke 2 ganger på et dør. Sånn her. Klarer det? 1, 2, 3. Jeg hørte et bank innenfor døra, altså på innsiden av rommet. Her inne, hos Tore sin kontor. Er du inne på kontoret? Sier Tore. Prøv også å ta på håndtaget her, som jeg gjør. Kan du gjøre sånn? Hva hørte du det? Hørte noen rare banklyder. Vet ikke om det er andre etasjen her, eller tredje, eller om det er nede her hos dere. Det var et banklyd. Ja vel. Jeg vet ikke om dette er normalt for en printer som skrur seg av og på. Vi fant ut at dette var normalt. De ristartes ca. hver 20 til 30 minutter. Dette så vi på vår kamera som stod 3 timer her. Ok. Men bare si tusen takk for at du banket. Jeg går på andre siden og skal teste nå. Hørte dere banket på dør her?
Jeg skal banke på noe, på en vegg eller en dør eller et glass. Og så kan du banke på tilbake. Ok? Kan du også banke? Her vil du høre et dør lukke eller åpne. Og etter det så vil du høre noen som puster. Hva var det? Hva du hørte for noe? Hørtes ut som jeg hørte det som sa åh, det var ikke du som laget lyd. Nei, jeg lagde ingen lyd. Vi kan ta oss og stikke ned helt på kjelleren, hvor det er rapportert at det er mest ting som skjer der nede. Mest rykter at det er sterkest der. Jeg hørte det herifra. Sånn her. Her nede. Derfor spør du om det var du som laget det. Nei, det var ikke meg. Du hørte ingenting? Jeg hørte ingenting. Rart. Men vi får se når vi ser gjennom videoen. Er det noen her? Vet du hvilken årstall det er? Hvilke år vi er i nå? Jeg er en av Lund-familie her. Vi hørte ingenting med ørene, men opptaket med Spiritbox fikk tatt opp en stemme som du kan høre her. En av Lund-familie. Vi har hørt historier at Lund-familien bodde her, og sønnene, de fordelte hvor de bodde her. Vi hørte ikke noe eller fanget noe lyde mens vi var i rommet her, så vi gikk videre til garderoben. Hvordan er det på den andre siden? Kan du lage en lyd, så jeg kan høre det hvis du er her? Det var noe bak der. Kan du lage 3 bankelyder på veggen? Vi har en enhet her som du kan prøve å bruke og snakke. Så kan vi høre deg, vet du. Bruk denne enheten her og snakke gjennom høyttaleren her. Liten høyttaler så kan høre deg. Vet du hvilke årstid det er nå? Hvilke år lever vi i nå? Høres ut som jeg hørte dere sa 1971, men... Etter ca. 30 minutter nede i garderoben hørte vi ikke noe mer, så vi bestemte oss til å gå til taksalen. Nå gjenger meg og Karina hele veien på toppen. Det var her han følte... Jeg føler det nå. Gåsehud overalt for meg. Ja, jeg føler jo det nå. Du gjør det? Ja. Nå må jeg gå ned igjen. Gikk vekk. Gåsehudfølelsen gikk vekk. Det må være noe som er gjennom her, altså en frisk bris eller noe sånt. Jeg føler ikke at det er bris. Nei. Kanskje jeg skal vise armen min.
armen min. Wow. Og der kommer gåsehuden. Vær forsiktig. Skal jeg gå helt inn på toppen? Jeg kan prøve her litt. Ok. Ta så sitter vi her. Filmer du den døra? Filmer den døra? Ja, den dør som er bak deg. Ok. Jeg så nettopp en orb som fløy forbi skjermen. På taksalen så jeg to orber. Jeg var så spent at jeg ikke så at det var bare støv fra stolen jeg dro ut til å sitte på. Ja, den dør som er bak deg. Utover denne perioden fanget vi ikke noe mer i taksalen eller på loftet, så vi gikk ned til planleggingsrommet til å lade batteriene og gå etterforske alene og se om vi får respons. Ja, jeg er i jentetoalettet, og ved siden meg her foran meg så er det lagerrommet. Hallo? Jeg tror jeg setter kamera opp her. Etter jeg satte opp kameraen og gikk frem til å se om jeg kom på bildet, kom det en orb flytende forbi. Klokken er 19 minutter over 1. Da slo en vifte på. Jeg skal ta og bruke EVP-rekorder. Hallo? Er du her? Snakker jeg med den samme personen som i stad? Mitt navn er Benjamin. Hva heter du? Etter vi analyserte lyden, hørte vi noen som sa «Hallo». Er du en mann? Er du en kvinne? Jeg hørte noe litt lenger borte for meg. Jeg hører noe som gjenger.
Jeg vet ikke om det er broren min som er etasjen ovenfor som lager lyden. Som vi så hørte Benjamin noen som går gjennom gangen på utsiden. Og han trodde det var kanskje meg, men som du ser sitter jeg helt i ro og bare lytter til rommet. Vi skal spille lyden igjen, men som er blitt forsterket. Kan du lage bankelyder her i toalettet? Jeg hørte noen lyd gjennom bygget, men jeg er usikker. Kan du lukke en av disse dørene her i toalettrommet? Nå hørte jeg noe utenfor. Garderobe. Noen som gjenger hele tiden. Benjamin hørte ikke denne, men kameramikken fanget opp noe som høres ut som noen hoster. Is there any spirits here? Could you make a little knock on the door? 3 taps? Heard some noises again, but it's outside of here. Is there any spirits? Igjen med forsterket lyd. Lytt godt etter. Could you make a little knock on the door? 3 taps? Heard some noises again, but it's outside of here. Så hva var rommet brukt til? Det rommet vi er i nå. Mens vi holder på med etterforskningen, så fanger kameraene at noen tar på den. Og det er ingen i det rommet med kamera som er på andre etasje. Jeg er på datarommet i 3. etasje, og Benjamin er i 1. etasje. Noen som var nysgjerrige må ha tatt på kamera. Har du lyst til å si noe? I'm not gonna stay here Bare si det på telefonen her. that long. Vi kommer til å spille av opptaket fra min smarttelefon, samtidig med videoen, så dere kan høre hva som blir fanget opp i sanntid. Jeg vet du er her. Du må ikke være redd å si hva navnet ditt er på telefonen her. Kunne du gjøre meg en tjeneste? Kunne du lage noen lyder?
Kan du banke på ei dør, eller bord, eller på veggen? Jeg tror jeg hørte noe til min venstre, ute i gangen. Kirkebjøller. Her tenker jeg å spørre om de kan banke på 1, 2, 3, men her hører du noen banke før jeg sier det. Hvis jeg teller til 3. Kan du banke på noe? Prøv å bruke all energien som du ser på alle disse PC-skjermene her. Så er det lys og blinker på baksiden. Prøv å bruke det til å lage et lyd. På 1, 2, 3. Sånn her, vet du. 1, 2, 3. Nå er det din tur. En, 2, 3. Hvor lenge har du vært her i Farsund? Det er utrolig at vi klarer å fange opp lyder og stemmer på disse opptakene. La oss høre gjennom de en gang til. Jeg vet du er her. Du må ikke være redd å si hva navnet ditt er på telefonen her. Kunne du lage noen lyder? Hvis jeg teller til 3. 3. 3. 3. 1, 2, 3. Det er veldig lav, men du kan høre en jente som sier 18. Jeg gikk på lagerrommet, og det var ikke noe spesielt som jeg føler nå. Jeg tok noen bilder, og så, ja, for å se om vi får noe. Men, ja, jeg føler ikke noe nær her, men jeg hører noe som gjenger, liksom lenger i gangen. Så jeg skal ta og flytte kameraet nå. Hørte noen lyder her, rett foran. Merkelig.
Merkelig. Veldig merkelig. Og du kan prøve å snakke gjennom med å bruke telefonen. Manipulere lydene som kommer ut her. Hva heter du? Har du noe beskjed? Til kommunen? Det kom ikke flere stemmer gjennom Spiritbox-appen, men det var interessant vi fikk navnet Ingmar Lund. Og når vi søkte etter navnet, fant vi Ingmar Karl Lund. Han var en av sønnene til Joakim Brink Lund. Kanskje det var han som kom frem og sa navnet hans. God ja. Ja, over. Skal vi ta oss og gå videre, bytte plass, eller finne andre steder? Over. Ja, over. Vi er over og ut. Ja, nå skal vi ned til kjelleren. Så ser vi om det er noe der. Etter vi passerte den ene kameraen i hallen til kontorene, og vi gikk videre ut til kjelleren, hadde det passert 15 minutter, og kamerafangen nå på mikrofonen høres ut som et lite stein treffer vinduet bak kameraet. Jævla mørkt over her. Bare til å vise en demonstrasjon hvor mørkt det er her. Ser du bare lyset til broren min. Det røde lyset. Det er alt du kan se. Men når han skrur den av, så er det kålsvart. Ta skru av lyset ditt litt. Ja, da ser du hvor mørkt det er der hos han. Du ser nesten ikke. Men du kan faktisk ikke se han. Hvis det er noen tyske folk her, så skal jeg bruke en enhet her som kan oversette til tysk best som mulig. If there's any German people here, soldier, I'm going to use this device to try and translate best I can to German so you can understand. Can you make a noise? Når vi prøver å snakke med åndene, prøver vi på tysk og ser om vi får noe. Men vi fikk en del lyder og dunkinger. Können Sie ein Geräusch machen?
Ok, jeg hørte noe på min venstre her. Ok. Hørtes ut som noe metall. Men det hørtes ut som det kom fra utsiden. Men det er jo betongvegger overalt her. Klokken er 03:13. We mean you no harm. Wir meinen Sie nicht schaden. Wir meinen Sie nicht schaden. Var det du som laget den lyden? Mm? Lagde du den lyden? Nei, jeg sitter helt stille. Hva hørte du? En sånn tikklyd. Ikke den dryppelyden, noe annet. Det er imellom meg og deg. Kammeren du ser på er på andre etasjen, mens vi er i kjelleren. Og kameraen i hallen fanger opp noe som høres opp som et rop. Vi forsterker lyden så vi kan høre det. Hvis det er noen norske folk her, onde, kan dere lage noen lyd? Så hvis du kan være så snill og så bank på en av de bordpladene som er her, eller døra. Så vil vi vite at det er i hvert fall dere, og ikke noe ovn eller noe drypping på utsiden. Jeg hørte noe på min venstre, fra utsiden igjen. Klokken er 03:16. En liten stund tilbake kom det en klarsyn som mente at her nede var mest energi. Sterkest. Stemmer det? Kan dere vise oss at det stemmer? Lage lyder, banke, kaste noe. Det ville betydd veldig mye for dere. Er det deg? Nei, jeg hørte det. Ja. Tusen takk. Tusen hjertelig takk. Det betyr veldig mye for dere. Takk. Noen sekunder senere etter vi hørte tappelyden, fanget kameraen i kontordelen samme tappelyd. Men vi er ikke sikre på om det er skriveren eller ånden som laget lyden, men igjen etter 8 minutter et annet tappelyd. Samtidig nede i kjelleren ser jeg min bror spasere foran meg, og jeg hører hans skritt mens han går der. Men når han stopper, så fortsetter skrittene opp til meg, og da realiserte jeg at det var ikke min bror. Hørte du det? Det høres ut som noe som triller bort her. Nei, her. På siden av meg. Det høres ut som skoene dine, men det var rett foran meg her. Det var derfor jeg reagerte så rart. Ja, jeg hørte på det, men det var det jeg sa du satt ned. Nei, jeg har suttet ned hele tiden. Når jeg hørte den, så bevegte jeg meg bakover. Jeg var sånn. Jeg er ikke sikker, men jeg tror jeg hørte noe borte med deg. Men jeg spør deg en tjeneste igjen. Kunne dere lage et lyd med å banke på noe? Kan du gjøre det en gang til? Hvis jeg teller til 3, og så på 1, 2, 3 kan du banke på noe, på et treplate, eller et vegg, som dette her.
Det var vanskelig å fange det opp på kamera, for vi hørte folk pratet i gangen foran oss der den gamle kjøkkenet var, og vi hørte noen som spaserte. Vi spiller EVP-ene igjen vi fikk fanget opp, og vi hørte en mann som sier «Kjære venn», og da en dame som høres ut som hun sier «Kysse meg». Men vi er ikke sikre på hva hun sa. Hva tror du hun sa? Og mens vi hørte lydene, fanget kameraen som var i kontorhallen noen koko-lyder fra en gjøkur, men det var veldig svakt, det er så vidt at du hører den, og et dør som lukkes. Når han banker på dørkarmen, kan dere banke på etterpå? Mens vi holdt på i rommet, fanget det ene lydopptaket noe i gangen utenfor rommet der vi var. Klokken er nå 4 på natta. Aktiviteten roet seg ned i kjelleren, så vi bestemte oss til å gå til hovedigangen til husene. Og prøve å se om vi får noe napp der. Vil du lage et bankelyd? Vil dere trampe eller løpe? Har dere trampet på trappa her? En gang til, vi fikk ikke hørt det. Var det deg vi hørte? Jeg vet ikke om det er meg, men jeg hører det er noen som gjenger her oppe. Hører du lyden nede? Jeg skal sjekke det med en gang hvor det kommer. Kanskje det er noe utenfor. Meg og broren min, vi var just her nede på trappa her, og så hadde en liten spørreundersøkelse, eller spurte litt, og hørte noen trappetrinn, dører eller et eller annet, eller skritt. Ja. Fikk du hørt noe mer? Nei, det er ingen folk ute. Jeg tror det var folk her inne. Merkelig. Har du hørt noe? Jeg har ikke hørt noe siden du gikk. Jeg tror dere liker å erterke, hæ? Lager noen lyder, og når vi gjenger det, så lager dere noen andre lyder på andre siden, hæ? Noen luring. Er dere oppe? Eller nede? Kan en av dere lukke en dør? Eller trampe på gulvet, eller på trappa?
Du sitter helt stille. Ja. Hørte du noe nettopp? Jeg tror kanskje jeg hørte noe, men det var med deg. Jeg hørte det kom oppe med deg. Det ser ut som at når jeg går ned og du går lenger opp, så jeg holder de imellom dere. Dere er lurer. Cirka 20 minutter har passert, og vi har hørt en del, men det ble dessverre ikke fanget på mikrofonene. Det var magen min. Ja. Det var magen min. Ok, nå skal vi være helt stille, og dere prøver å lage så mye lyd dere kan. På 1, 2, 3. Det er ikke tvil at det spøker her, men de mener ikke noe vondt hos dem som arbeider på husene. Åndene på husene ser ut til å være intelligente, og noen er gjentatte avspillinger av tidligere hendelser fra før i tiden. Det var veldig hyggelig at Farsund kommune la oss etterforske på husene. Vi synes at dette var en spennende opplevelse, og vi vil gjerne komme tilbake en annen gang igjen.